kommer Godse og får vippet den inn på bakre stolpe. Ja. Og det er nydelig satt av Mal Pellegrino. Så kommer Godse igjen, og da kan det bli farlig. Andreas Bakken ut i feltet, spiller den inn, vender, og da er det straffen. Andreas Bakken. Få se hva du har å bidra med her da. Midt i mål, iskaldt. 2-0 Strømsgodset over Nest Sotra. Det er jo en, slett en drømmestart. Ja, han har et bra innlegg på bakre, og så igjen inn, og så inn igjen. Og så spilles det tennis foran Godsemålet, før han til slutt får avsluttet Jørgen Thorsen. Her kan Andreas Bakken straffe ham igjen, og gjør det i nærmeste hjørne. Skårer du til her også, Andreas Bakken, da begynner du å bli veldig komfortabel. Det kan du gjøre her. Spiller den fint inn i rommet, og så kommer avslutningen i nærmeste. Elegant gjort fra Andreas Bakken. Han går opp i 4-1 sammenlagt. Jørgen Thorsen på offensiven nå. Innlegget, det er så bra slått, og en kjemperedning av Andreas Bakken. Her slenger han seg med keeper der, Yngve. I kampen så står det bra til for Andreas Bakken, som nok en gang er i angrep, som vi ser her. Foregår en avslutning via stolpen og inn. Veldig god avslutningsteknikk og valg av avslutning. Oi, en herlig luke fra Jørgen André Thorsen. Så er det plutselig gjennom, og så i stolpen, og så returen. Denne gangen er det ingen offside. Og da er det redusering for Nest Sotra.